Flytting er en gyllen anledning til å få orden på livet ditt. For nå har du virkelig sjansen til å rydde opp i alle tingene dine og få en ny start på en ny plass. Men for å unngå at du bare flytter alt rotet fra A til B, så må du legge en god plan, og her er den. Begynn å pakke i god tid, og da er det smart å ta boden først, for den er garantert stappfull av ting du sjeldent bruker, eventuelt aldri bruker. Kvitt deg med alt du ikke trenger. Selg det, gi det vekk, eller fyll opp en konteiner. Det eneste som får være med videre er ting du virkelig trenger, eller er glad i. Ting du vil gjenskape helt nøyaktig, for eksempel ledningene til TV-en, kan det være lurt å ta et bilde av før du pakker ned. Det er lurt å etablere en egen boks med ting du trenger til selve nedpakkingen, sånn som teip, papp, aviser, bobleplast og så videre. Ting du trenger de første vekene, det er det smart å ha i en koffert, slik at du slipper å være avhengig av å ha pakket ut for å kunne leve et normalt liv. Når du skal pakke, så bør du gjøre det kategori for kategori, ikke rom for rom. Da er det mye lettere å få et bra system i det nye huset. Bøker for seg, pyntegjenstander for seg, leker for seg, og så videre. Ting som kan knuse, for eksempel servise, det pakker du inn en og en. Enten i gamle aviser, eller i håndkle eller t-skjorte. Ting som skal i boda, det kan du legge rett i en gjennomsiktig oppbevaringsboks, for da får du full oversikt. For at du skal slippe pakke ned og brette sammen alle klærne dine, skal jeg gi deg et godt tips. Da trenger du en søppelpose og en enkel gummistrekk. Så tek du mellom 5 og 7 kleshengere, tek deg ut av skapet, så trer du posen over hele greia, og så fester du med en gummistrekk øverst til slutt. Når du skal flytte, så er disse vakuumposene her helt geniale. Du bare fyller deg med ting som tåler å bli knørva, så tek du støvsugeren, kobler den på og suger ut all luft, og vipps, så har du spart masse plass. Når du demonterer møbler, så er det lurt å teipe fast alle skruer og mutterne i en liten pose, og så teiper du på der det hører hjemme. Merk øskene tydelig med hva de inneholder. Og husk å skrive på siden, for da kan du lese skriften når øskene er stablet i høgda. Bare pass på at ikke du ikke fyller øskene så fulle at ikke du ikke klarer å løfte deg. Det kan være en idé å investere i en bitte liten tralle, for da slipper du å bære tungt. Og når du har orden i flyttelasset, så er det enklere å få alt i orden. Abonner på denne kanalen, så får du flere gode råd. Du kan se den neste filmen allerede nå, her. Hvis du trykker der, så får du full oversikt over alle produkter som gir deg orden i flyttelasset. Vi ses. Snakkast.